Westerlager hat er lørdag en Husk på det, veldig mye av moderne kunst, samtidsmuseet og sånn, det er nå sånn kunst som ikke lenger er avhengig av publikum og folk kjøper det. Det gjelder bare for en god plass, borgen skryter av dem, hvis de lager noe som ingen har sett før. Velkommen til det siste kulturmagasinet på ETV på veldig, veldig lenge. Vi kommer av omstendigheter som ikke helt er herre ved selv, til å slutte våre sendinger på fredag. Og vi kommer med en ny appell, en orientering om dette på fredag, så følger vi sendingene vår da. ETV har i 5,5 år informert om distriktets kunst- og kulturliv. Nå er det slutt. Hvis dere vil at ETV skal bestå i fremtiden, så er vi avhengig av seernes støtte. Vi trenger at dere sender et postkort eller et brev til oss med uttrykk om deres støtte. Det er ikke så mange ord vi trenger. På postkortet kan det stå «Jeg støtter ETV», underskrevet med et navn. Og sendt til ETV, postboks 2575 Ullandhaug, 4004 Stavanger. Og det er mange fine premier å vinne. Premien er at ETV kommer til å være på luft, og at det blir programmer å se på den tiden du sitter og ser på TV akkurat nå. For hvis ETV blir tvungen til å innstille sendingene, så er det dette du vil få se. Interaktive TV-spill, det er det lokal-TV vil bestå av i fremtiden, hvis dere ikke gir deres støtte til ETV. Følg med på fredag, da kommer det en fyldig informasjon. Nå skal vi til H. Gamle Prestegård og se en utstilling som åpnet der sist uke. H. Gamle Prestegård er et av utstillingsvinduene for seriøs samtidskunst her i distriktet. Gang på gang viser de at den kunst de stiller ut blir godt mottatt. Og siste utstilling på dette ærverdige stedet er intet unntak i så måte. Denne gang er det like godt tre kunstnere som stiller ut sammen, i en framvisning som viser deres kollektive bilder på en utstilling som kanskje er den beste noen gang for vår gamle prestegård. De tre kunstnerne er Katrine Hansen, Brit Sørli og Sven Undheim. Denne utstillingen fra disse kunstnerne vil vare frem til 18. februar, og vi oppfordrer de som ønsker å se disse kunstnerne på ett sted og ta turen til prestegården. Bildene som stilles ut er på en måte en hyllest til Jæren. Og skal man trekke frem noe ved denne samlingen kunst som vi selv satte stor pris på, er det Sven Undheims bilder av gamle Jærhus. Nå står ikke de to andres bilder tilbake når det gjelder kvalitet, men det er noe vemodig og vakkert over Sven Undheims bilder. De hensetter betrakteren til tider da det var enklere å leve. Når du som betrakter har spasert gjennom denne utstillingen og føler deg ferdig med de vakre bildene, så ta en ny tur gjennom gårdens utstillingshall. Når bildene betraktes nok en gang, vil du kanskje oppleve at bildene snakker til deg på nytt, og denne gangen kanskje på en mer alvorlig og en dypere måte. Perspektivet du får vil kanskje få deg til å forstå den kunst du blir framvist, men det er vanskelig å formidle den stillhet som omgir denne utstillingen gjennom en TV-skjerm. Den beste måten å oppleve inntrykkene på blir å ta turen til H. Gamle Prestegård.
Det var den nye utstillingen på H. Gamle Prestegård. Som sagt så kommer vi her på ETV tilbake med en full informasjon om dette tragiske som skal skje på fredag, nemlig at ETV skal slutte å sende. Så følg med på fredag. Helt til slutt så skal vi se på noen bilder fra en utstilling som er slutt på Gallerigang. Det er Ellen Marie Kalvik som hadde en utstilling som sluttet sist søndag. Sandnes og Stavanger er i en særstilling når det gjelder gamle, ærverdige trebygninger. Og i Sandnes, sør i Langgaten, finnes noen få bygninger som har overlevd den moderne utvikling, og ikke minst den store bybrannen i 1887.
og en av disse bygningene er Nygårdshuset. Huset i Langgaten 8 ble bygget i 1835 av smed Bendik Osmundsen Nygård. Det hadde opprinnelig to skuter som på et gjærhus. Slik det står i dag representerer det den såkalte Sandnes-klassismen. Nå er det midtganghuset i imperiestil, og det har funnet detaljer, blant annet søylebislag. En liten hage med vintergrønt er innrammet i smijernstakitt. Huset er fredet av Riksantikvaren, men dette huset er nå tatt i bruk av 10 søte damer, og disse 10 damene stilte opp med noen merkelige kostymer. Og vi vil gjerne vite hvorfor. Fordi at vi er jo et gammelt ærverdigt hus, og med nostalgi og det er et sjel i dette huset, og tror du ikke det har vært noen som har hatt sånne gamle flotte kjoler på seg en gang i fortiden? Jo, vandrer vi rundt og ser på det dere har laget her, og den gamle verdigheten som ligger over det huset, så er vi dere absolutt enige. Men hva er det den spesielle grunnen til at dere kaller huset for Vi 10? Det er fordi at vi er 10 personer som er i lag om å drive dette her, og dermed så passer det jo perfekt med Nygårdshuset, eller vi 10 i Nygårdshuset. Ja. Synes du ikke det? Jo. Nå så vi på åpningen her, så strømmet folk inn, og champagnekorkene smalt, og det ser jo veldig lyst ut for fremtiden dette, hvis dere håper at dette skal bli en forretning som det går an å leve litt ut av. Vi satser vel ikke at det skal leve så veldig mye av det da. Dette er jo en hobby for oss, og vi synes det er kjempekjekt å få lov å være i dette spesielle særegne huset, og få lov å vise hva vi holder på med. Og vi skal også drive en del demonstrasjoner der folk skal få lov å se hvordan vi lager forskjellige ting, sånn at teknikkene skal vi dele med andre. Vi vil også holde åpent en helg av og til og be til oss en del andre kunstnere. Så vi har loftet ledig til det, så det skal være litt maleriutstillinger, det skal være aktivitet ut forbi. Så egentlig så tror vi ikke vi tjener så veldig mye penger på det, for håper det egentlig lyft. Og det som slår oss mest er at dere alle sammen sier det, at nei, det er ikke så fint det vi lager, vi er jo bare amatører. Men når vi går i hyllene her og ser på de fantastiske kunstverkene som disse dere 10 damer har laget, så kan ingen få lov å si til oss det at dette er amatørverk. Nei, vi er egentlig stolte av det vi jobber med, for dette vi legger ned utrolig mye tid. Og jeg vil jo påstå at vi er ganske kreative og spennende. Nå er det sånn at rødstrømpekampen er over, men nå har dere vi 10 damer. Hvorfor har dere ingen menn med i denne gruppen? Passer de inn, Anne Solfreid? Jeg tror de hadde fått nok av oss 10 galne kvinnfolk hvis de hadde vært alene her. Men kanskje det hadde vært en idé. Fått inn en mann og 2. Vi ønsker dere i alle fall lykke til, og så skal vi passe på at denne reportasjen blir sett av så mange mennesker som mulig. Vi sier tusen takk til RTV for de kom. Tusen takk.
Første skudd i det som omtales av kunstkrigen i Stavanger ble avfyrt av Carl Helge Hana fra Galleri Amare. Han mener at det nå nedlagte galleri Sølvberget gravde sin egen grav ved å legge profil på galleriets virksomhet alt for høyt. Hana mener subsidier og sunn økonomi bør gå hånd i hånd, og at gallerier i en grad bør være selvfinansierende ved å stille ut kunst som også selger. Til sitt forsvar mener Hildegunn Birkeland, som har vært daglig leder av Galleri Sølvberget, at Hanas utspill er et slag under beltestedet, og mener videre at uttalelsene fra Hana er et simpelt og lavpannet utspill, og mener videre at tingenes tilstand er, kan det utvikle seg til en kunstkrig ingen har tjent med. Men vi begynner igjen med Carl Helge Hana, som kom med det første utspillet, og spurte om han fremdeles står på sitt syn. Eller var det en forhastet uttalelse du kom med i avisen, eller er det du sa, Carl Helge Hana, forsterket av svaret som kom fra motparten? Ja, godt. Men det var mange spørsmål. Det er klart at dette er en gammel strid som har vært lenger enn jeg har eksistert. Kamp mellom det tradisjonelle, det som folk liker, og det som ingen vil ha. Jeg står ved selvfølgelig alt det jeg sa, men det som er viktig for meg å si, det er at jeg ønsker egentlig at alle gallerier skal bestå. Men det fortvilet i dette tilfellet med Sølvberget er jo at det er finansiert av kommunale midler. Og når han ikke har penger nok, så må galleriet selv bidra med å skaffe midler, sånn at de kunne hatt utstillinger som selger, og de utstillingene som selger kunne finansiere de utstillingene som ikke selger. Og det er det som er mitt poeng. Jeg vil ikke Sølvberget til livs, det har jeg aldri ville, men jeg mener at det må være en forutsetning for å kunne stille ut så mye rart som de gjør, at de også stiller ut ting som folk vil ha inniblant, som selger da. Men til sitt forsvar sier Hildegunn Birkeland at Galleri Sølvberget de facto hadde både gode besøkstaller og omsetning. Og det svarer seg at Carl Helge Hanas er en kunstkremmer, at de uttalelsene du kommer med må se i sitt lys av dette. Nei, det er klart det er bare gledelig hvis Sølvberget har godt besøk. Det er litt rart, men jeg synes det var veldig hyggelig det. Og at de selger, da skulle det ikke være noe problem, for da skulle de jo kunne finansiere driften ved salg. Så hvis det var tilfellet, og det er så mye folk, så burde de i alle fall vise noe som folk ville ha, og som de ville kjøpt, og som kunne være med, og hindre at Sølvberget ble lagt ned. Gråtende elger i solnedgang er det eneste som selges på Galleri Amare. Den kjenner du deg ikke igjen i? Nei, det gjør jeg ikke. Hvis det hentyder til Rolf Groven, som var vår siste stiller før juleutstillingen, så er det ingen kunstner i dette land som er mer, som har brukt bildet mer enn han til å uttrykke hva han mener av samfunnet i nåtiden. Så han er i høy grad en samtidskunstner som har valgt et figurativt formspråk. Og akkurat det reagerer jeg kolossalt på, at de som da skal kalle seg, eller de, sånn som Galleri Sølvberget, som skal være et galleri for samtidskunstnere, det er vårt galleri også. Men våre samtidskunstnere, veldig mange av de jobber i et formspråk som de i Sølvberget vil ekskludere som samtidskunstnere, og det reagerer jeg på. For samtidskunst er det som lages nå, og det er mange måter å uttrykke seg på. Og de som uttrykker seg på en måte som ingen vil ha, de er det som prioriteres i Sølvberget, og det er jo litt rart. Er det sånn at en kunstner må sulte, og helst sulte ihjel, for å bli anerkjent av den type mennesker som for eksempel Hildegunn Birkeland representerer? Jeg tror at de har en stor fordel hvis de aldri selger noe, ja. Det virker nesten sånn. Han er en egenartig fyr, men dessuten så har vi det felles at vi opplever dette med krigstiden. Men det er ikke bare det. I tillegg til det er Reidar Berge en fantastisk fyr her i Stavanger. Hvilken annen maler har fått reist et bygg her til 4-5 millioner kroner, hvor du får alt det han har vært opptatt av samlet i en samling?
Her nede ser første etasje. Her får du en smaksprøve. Det er landskapsbildet, hav og sånt. Han har ikke noen tillit til prester og sånt, så hans fremstilling av muhammedanene, muhammedanismen, islam og kristendommen, det er et voldsomt spennvidde i det han holder på, og det fascinerer meg. At han alltid er opptatt av sentralt menneskelige ting. Husk på det, veldig mye av moderne kunst, samtidsmuseet og sånt, det er nå sånn kunst som ikke lenger er avhengig av publikum og folk kjøper det. Det gjelder bare for en god plass, borgen skryter av dem, hvis de lager noe som ingen har sett før. Er alltid sentrale menneskelige innhold. Det er omgivelsene, det er parforhold, kjønn, og det er grusomhet, råskap, det som kjennetegner vår verden. Sentrale menneskelige innhold hele tiden. I stedet for å lage sånn utstilling med tomme rammer, så er jeg opptatt av et skikkelig innhold i det han, og det liker jeg. Selv jeg som er noen litt friluftsmann, jeg hopper jo på stolen, men alle skjønner det er en del av livet. Han er opptatt av livet i alle sine former, helt uten forbehold. Thank you.
Det er en glede for oss i kveld å ønske forfatteren Sigmund Jensen velkommen her i kveld. Og han har nylig debutert med en novellesamling som har fått navnet Antikvarens datter. Sigmund Jensen har fått antatt sin bok på Aschehoug forlag og har oppnådd til sin tilfredsstillelse å få debutantprisen for denne boka. Og det i seg selv, Sigmund Jensen, må vel være en tilfredsstillelse? Ja, det er klart. Det var enormt hyggelig når jeg fikk meldingen. Jeg hadde vært på hyttetur, en liten utflukt inn i Ryfylke. Og så kom jeg hjem, og så ligger denne beskjeden i postkassen, og da jeg feirte det vel med jubel og et glass konjak, tenker jeg. Dette er en novellesamling, men du har faktisk til herværende middagsavis uttalt at du ser ikke på deg selv som en novellist, men som en forteller. Hva legger du i det? Ja, det var vel kanskje noe jeg oppdagte når det var for sent på en måte, altså etter at manuskriptet var levert til Aschehoug. Jeg har hørt i ettertid at Atle Næss har sagt at dette er noveller som på en måte lengter etter romanformen. Og jeg tror nok at eller jeg har en viss fornemmelse av det selv også, at måten jeg skriver på en måte ikke kan rommes i novellen. Altså, det sprenger seg vei ut over den formen. Har du noe å si med at du som forteller mer kan si at du er en betrakter, i stedet for at du var en novellist og bare skrev ut disse fortellingene? Ja, kanskje det også. Det som jeg vel mest føler i forhold til det er at på sett og vis så setter novellen klare begrensninger for hva som er tillatt og ikke tillatt. Men når du går over i andre sjanger, så kan du mer boltre deg, og du kan tillate deg digresjoner i langt større grad og utstrekning enn det novellen gir rom for. Fortelleren, jeg kan også bruke andre navn, betrakteren, jeg-personen, eller skal vi heller si kikkeren, føler jeg ved gjennomlesning av denne boka har en tilnærmet anarkistisk holdning, og jeg-personen setter altså alle vedtatte spilleregler til side, og er denne fortelleren noen gang Sigmund Jensen? Ja, svært ofte er han det. Du kan si, det er vel et klassisk spørsmål på en måte. Og noen, eller jeg leste vel i Aftenbladet forleden i forbindelse med en bokanmeldelse, at det var en forfatter som hadde uttalt at all diktning er selvbiografisk, og all selvbiografi er diktning. Og det er ikke det å unngå på en måte at det vil finnes selvbiografiske elementer i det en skriver. Ikke for meg i alle fall, enten i større eller mindre grad. Men du er bare 28 år, og du har opplevd en del ting da som har gjort inntrykk på deg, og som vel, sånn som vi leser bok, og må sies å være uvanlige. Jeg var innom dette her med den anarkistiske holdningen som du kommenterer. Ja, jeg vet ikke hva du mener med anarkistisk holdning på en måte, om det skal være, om du med det mener å betegner oppløsningstendensen som er, eller mener du at det ikke finnes noen normer, noen rettesnorer for dem? Jeg mener at langt på vei i en del av stykkene, for å kalle det det i denne boka, så har du liksom oppløst spillereglene i samfunnet. Det er jo ikke vanlig at en mann for eksempel legger seg på togskinner og får kapt av begge beina, og så spiller betrakteren sin rolle i et middagsselskap. Nei, det er høyst uvanlig, det tror jeg. Det er vel kanskje også et slags dramaturgisk grep som en bruker for å
Altså kontrasteffekten ble jo såpass stor at det for meg har interesse. De har det ikke godt, mange av de personene du skildrer. På meg virker det som om alt de gjør blir styrt av angst og usikkerhet. Ja, det stemmer nok. Men samtidig så vil jeg mene at de har en slags lengsel etter å fylle dette tomrommet som de fleste av karakterene vel opplever med et eller annet. Og hos noen er denne higen eller lengsel sterkt framtredende, hos andre så må de på en måte gi tapt for det overveldende i den håpløsheten som de kanskje føler. Sånn at de blir sittende og lulla seg inn i en slags melankolsk selvmedlidenhet. Jeg vil ikke helt gi slipp på dette. Jeg vil gjerne sitere Brikt Jensen, en av tungvekterne blant litteraturkritikerne i Norge, når han skriver: «Det oppsiktsvekkende er måten Jensen hanskes med stoffet på. Oppfinnsomhet med skjulte allusjoner, altså hentydninger, og finurlige innebygde sitater, språklig mesterskap, intelligens og merkelige innsikter om anatomi, filosofi og litteratur. Hvor har du skaffet deg disse kunnskapene?» Det er jo voldsomt sagt da, av Brikt Jensen. Det er veldig hyggelig da også. Ja, visst er det hyggelig, men... Kjenner du deg igjen i hans karakteristikk? I Norge selvfølgelig, men jeg synes jo det er litt vel overstrømmende, og det er det som for meg på en måte gjør Brikt Jensens anmeldelse til en middelsanmeldelse, for det er så... Det er så voldsomt at det nesten mister sin troverdighet. Men det er klart det er hyggelig at han synes det om boka, og det er helt tydelig at han har forstått eller grepet noe av intensjonen bak han. For jeg er jo dypt uenig i den karakteristikken som forekommer på vaskeseddelen, selv om jeg i siste instans har godkjent han. Så jeg mener at han rommer mer enn det som forlaget antyder at han gjør, og der synes jeg Brikt Jensen berører noe av det viktigste. Brikt Jensen også mer enn antyder at han lurer egentlig på hvem denne Sigmund Jensen er. Er han det lurer jeg også på. En oppdiktet figur? Nei, jeg sitter jo her. Ja. Det, ja. Så akkurat den bemerkningen i anmeldelsen hadde jo visse positive sider også. Jeg fikk høre av Arne Berggren at jeg var i ferd med å bli myteomspunnen i hovedstaden. Og det er jo, det er vel kanskje sånn at myter selger, så en får ta med seg det også. Det er ikke verst å få den karakteristikken etter sin første bok. Nei, det overrasker meg jo, men det er hyggelig. Jeg skal ta en annen på den kritikerskalaen. Det er Aftenpostens Geir Uthaug, som faktisk skriver at du er manisk opptatt av død og fordervelse. Ja, i novellene er jeg kanskje det. Til vanlig er jeg ikke det. Det er forresten pussig at han bruker akkurat de ordene, for jeg ble spurt av en kvinne før boken i det hele tatt var kommet ut, om hva boken handler om. Og da svarte jeg det at den handler om død og fordervelse. I hvor lang tid har du arbeidet med disse fortellingene, eller novellene? Det eldste utkast stemmer fra gymnasietiden, eller det er sånn cirka 10 år gammelt. Andre, altså faktisk to av novellene, har jeg skrevet på en kveld. Så har du liksom fra det ene til det andre at her kan du bruke gjerne en kveld eller to på en novelle, mens du har brukt år på andre. Ja, noe kommer uten videre, og noe ser ut som om det aldri vil trenge fram.
at Aschehoug valgte å gi ut 12 av dine noveller. Hva betyr det for deg, bortsett fra gleden av å bli antatt? Ja, det... Det betyr jo en hel del, faktisk. Det som kanskje er viktigst for meg er at... at jeg på en måte kan komme ut av skapet, så å si. Jeg har følt hele veien når jeg har skrevet at det er noe som om ikke... Det blir ikke akkurat uglesett, men en møter jo holdninger hos folk som går ut på at en kanskje bør se til å finne seg en jobb og gjøre noe nyttig i livet og ikke... De holdningene vil vel du oppleve mindre av nå, når du har fått gitt ut en bok? Ja, det er det jeg mener at... eller som jeg oppfatter som det viktigste for meg, at det å bli utgitt på en måte legitimere det som jeg aller helst ønsker å drive med. Vil det si at du også vil føle deg friere til å skrive enda mer det du egentlig vil nå med i dine neste arbeider? Ja, det tror jeg. Du vil ikke være så bonden? Nei, de snakker jo ofte om, eller jeg har sett anmeldere som bruker ordet svennestykke og sånn om debutanter. Og på mange måter så er det vel det, et slags svennestykke. Du skal bevise eller vise at du behersker faget. Og deretter så kan en kanskje tillate seg å gå litt andre veier, og ikke nødvendigvis bruke de redskapene som ligger implisitt i håndverket. Men sånn som antikvarens datter har blitt mottatt, så har du vel kanskje enda mer å bevise nå i din neste bok? Ja, jeg er nok redd for at det i alle fall i enkelte miljøer eller kretser vil stilles forventninger, eller at det neste vil bli møtt med forventninger, men det er jo sånn jeg får leve med. Jeg kan ikke si at det ikke plager meg, det ligger jo i bare kår, og jeg er jo svært selvkritisk i det jeg gjør, og er vel kanskje blitt i enda større grad nå. Vi var inne på dette her med anmeldere og kritikere, og det er vel sånn med en bok som det med så mye annet her i livet, at det kommer an på øynene som ser. Og har kritikerne tolket ting i denne novellesamlingen som du er overrasket over? Har de sett andre ting enn det du tenkte deg når du skrev dette? Det har de vel ikke. Jeg er på en måte, jeg kan ikke si at jeg er skuffet, men noen ganger så irriterer det meg litt at de ikke ser det som jeg synes er åpenbart. Og andre ganger så gleder det meg at de ser det. Men stort sett så ser det ut som om anmeldelsen har delt seg i to, der de positive anmelderne eller kritikerne på en måte fremhever det samme. Og det er de som har vært negative også har fremhevet det samme, men noe annet enn det som de med positivt foretegn har gjort. Men det som kanskje har gledet meg mest, det var anmelderen i Dag og Tid, som faktisk var i stand til å lese ut av novellesamlingen hva jeg, altså forfatteren av samlingen, har lest. Det imponerte meg. Hvis jeg sier at 11 av disse novellene handler om hat på forskjellige nivåer, mens den 12., altså titelnovellen, handler om kjærlighet, er du enig i denne betraktningen? Da sier jeg at det kan du godt si, men jeg tror jeg vil moderere bruken av ordet hat og si at det vel kanskje er mer er en slags bitterhet som ligger under. Hat og bitterheten vandrer ofte sammen, det så... Det gjør det, men de har ikke tippt helt over enda. Nei, akkurat. Vil de gjøre det i fortsettelsen?
Tenker du på det jeg holder på med? Ja, for eksempel. Nei, jeg håper jeg skal klare å gjøre de mindre bittre. Akkurat. Det vil bli en mer forsonlig bok du har planer om å gi ut. Ja, det vil det. Uten at jeg vil si noe hverken om sjanger eller innhold. Øystein Lønn fikk Nordisk Råds litteraturpris for 1995 med novellesamlingen «Hva skal vi gjøre i dag?». Og tror du det vil, det at han fikk den, vil inspirere flere til å lese noveller, eller for den saks skyld skrive noveller? Ja, det tror jeg. Jeg tror nok at det vil, og jeg håper at det vil gjøre det, at folk trekkes mot novellene, for det er jo en, synes jeg, fascinerende sjanger. Og det er enormt mange gode novellister i Norge. Øystein Lønn og Kjell Askelsen, for den saks skyld, var vel i bunn og grunn de to første novellistene, norske novellistene, jeg oppdagte og hadde virkelig sans for. Så jeg håper jo at de får stadig flere lesere. Og det tror jeg en sånn en pris kan bidra til. Men om det er så mange flere som begynner å skrive av den grunnen, det tør jeg ikke ha noen mening om. Nei, og du ønsker jo heller at flere skal lese novellen. Ja, det er selvsagt positivt. Jo flere det er som skriver også. Nå har vi jo opplevd den senere tid at norske forfattere som er kjent for sine skjønnlitterære romaner har prøvd seg på novelleformen. Jeg kan nevne Roy Jacobsen og Lars Aabye Christensen. Mm. Og hvis jeg, når jeg nevner dette og trekker frem da Øystein Lønn at han fikk den prisen, det er vel faktisk andre gang bare i Nordisk Råds historie at denne prisen er gitt til en novellist. Den første var vel, så vidt jeg husker, Johan Borgen. Mm. Har novellen da fått en ny renessans som vil bli mer markert nå i tider som kommer, tror du? De har på en måte, eller de, hvem er de? Det er blitt sagt lenge fra forskjellig hold at novellen på en måte har gått inn i denne renessansen. Og det tror jeg kanskje kan stemme når en ser på for eksempel Saabye Christensen og Øystein Lønn, som jo har solgt rimelig bra av sine samlinger. Jeg vil jo tro at salgstall på en måte indikerer et slags lesertall også. Men fremdeles virker det for meg, på meg som om det er romanen og de mer bredt anlagte episke verkene som fenger folks interesse, og kanskje spesielt kriminallitteratur i våre dager. Så jeg tror nok at novellen vil fortsette å leve en slags skyggetilværelse, men at det brede lag blant leserne er mer oppmerksomme på de kvalitetene som faktisk, og de lesergledene som faktisk finnes i den sjangeren. Vil du gå så langt som å si at når vi var inne på Roy Jacobsen og Saabye Christensen, at de faktisk har skrevet, gitt ut noveller i påvente av sin neste roman? Nei, det vil jeg, det nei, det vil jeg ikke påstå. Jeg tror nok at en hver som skriver vil enten utifra en mer eller mindre streng refleksjon eller utifra magefølelsen ha en fornemmelse av hva som er riktig for det stoffet han ønsker å formidle. Og noen ganger er romanen det rette, og andre ganger novellen eller andre former. Og en ser jo på en forfatter som Ingvar Ambjørnsen, hans første novellesamling tror jeg vel var et resultat av langtids skriving på si nærmest av romanen. Altså, noe som han har jobbet parallelt med
Nei, jeg vil ikke. Jeg går ikke med på det at det er et slags venstrehåndsarbeid. Sånn dvaletilstand. For egentlig er det vel kanskje sånn at når en skriver en novelle som skal ja, på en 20, 30, 40 sider, så er en mye mer bonden av stil, form og budskap enn det en er i en roman. Hva vil du si er den største forskjellen på å skrive en novelle framfor det å skrive en bredt anlagt roman? Sånn som du oppfatter det. Ja, jeg har ikke skrevet noen roman enda, men det er nok sånn som du sier, at du står langt friere i romanen. William Faulkner har jo sagt at novellen er den vanskeligste sjanger etter poesien. Og der tror jeg, altså med det så tror jeg at han mener, eller sikter nettopp til de, der er på en måte slags gitte rammer for hva som gjør en novelle til en novelle, mens det for romanens vedkommende er tillatt å jonglere. Og vi har jo sett i de siste par tiår en større utbredelse av såkalt essayistiske romaner. Og da har du Adorno som refererer til essayet som den frieste formen. Så jeg tror den største fordelen med romanen er den friheten han gir. Og samtidig så er, i anførselstegn, den ufriheten novellen gir dens største fortrinn. Ja. Er det en oppgave, mener du, for forlaget å inspirere folk til å lese noveller, kort og kort for det de er, på 20, 30, 40 sider, til folk som gjerne ikke har det forholdet til boka som andre har? Jeg vet ikke. Jeg tror hvis jeg skulle oppmuntre folk til å lese som ikke har for vane å lese, så kan det nok, som du sier, være en god begynnelse med novellen. Men min erfaring er ikke det at jeg har forsøkt å misjonere eller noe som helst, men når en har en slags, hva skal en kalle det, kjærlighet til litteraturen, så vil en jo på en måte tilkjennegi dette og komme med tips. Og min erfaring er da at folk som ikke har hatt interesse av bøker, heller ikke får interesse av bøker. Så jeg tror nok at den jevne leser som har glede av litteraturen, men som kanskje ikke har vært borti novellen, at der er muligheten til å gi gode tips og vink om hva slags skatter, om jeg får bruke et uttrykk som finnes. Du nevner kjærlighet til litteraturen, og du sier sågar skatter. Hvem er dine forbilder innen litteraturen? Jeg har vel ingen forbilder sånn i den forstand, men det sier jo alle at de ikke har. Men jeg kan gladelig innrømme at jeg påvirker av alt fra Bibelen til og predikeren, særlig, eller forkynneren. Der synes jeg han gjør vel uttrykk for noe av det samme som mange av karakterene i novellesamlingen gjør uttrykk for. Alt fra Bibelen til Dostojevskij, fram til Beckett. I novellen «Å brenne alle broer» sier jeg-personen, kanskje Sigmund Jensen, at det å skrive bøker i bunn og grunn er et samvittighetsspørsmål. Og er det du som føler at det å skrive er å påtvinge eller pådytte andre sine tanker? Ja, den tanken har jeg jo hatt, og den har jeg jo hele veien mens jeg skriver. Det tar jo
noen timer å lese gjennom en bok. Og det er jo synd hvis en skal gi leseren inntrykk av at de har kastet bort disse timene. Samtidig så har jeg vel, sitter jeg vel hele veien når jeg skriver med et slags ambivalent forhold til det jeg gjør, det jeg driver med. For en spør seg jo om hva som er hensikten med å skrive. Om jeg liksom skal omvende noen, eller hva er det jeg har å si som er så viktig. Og da ender jeg opp med pur egoisme, altså det er jeg som har et uttrykksbehov. Det er jeg som ønsker å avlevere eksistensrapporter. Og da blir det til syvende og sist et samvittighetsspørsmål overfor en eventuell leser. Men jeg tar jo ikke hensyn til det. Det gjør du ikke. Sigmund Jensen, i Stavanger så har det de siste årene, eller for å si det på en annen måte, Stavanger har de siste årene fremstått som mer og mer en kulturby. Vi har til og med vår egen litteraturuke. Kommer du til å opptre der dette året? Det gjør jeg nok ikke. Jeg vet ikke, det kan jo være at jeg blir invitert på tross av at jeg sannsynligvis ikke kommer med noen bok dette året. Jeg kan vel med stor grad av sikkerhet si at jeg kommer til å levere fra meg et manuskript i år. Men jeg tviler på at det er før forlagsfristen for utgivelse i år. Som jeg tidligere nevnte, så fikk du Aschehougs debutantpris for denne boka som du har gitt ut, og som en spore til å skrive mer, gir prispengene deg mulighet til å arbeide litt mindre med å klargjøre biler, som du gjør i det daglige, og skrive mer? Eller hvilke forhold har du til det? Ja, de går sannsynligvis rett til restskatt. Wow. I hvert fall stor del av de. Så, men jeg har jo levd godt på de pengene da, som jeg nå må tilbake betale. Så, altså du nevner bilutleien som jeg driver med. Og det er et vikariat som strekker seg frem til sommeren. Og da tar jeg sikte på å legge fra meg svamp og høytrykksspyler og sette meg til maskinen. Jeg vil gjerne ønske deg lykke til. Jo, takk. Videre. Og håper at vi vil få mange bøker fra din hånd. Ja, det håper jeg også. Takk skal du ha. Lige så. I Sverige er det harde tider for bilinspektørene. Har ni hittat något? Nej, vi har inte hittat något. Ja, men ni måste hitta något, Poga. Jag har inte hittat något heller. Ställ dämpan. Jag har checkat varenda jävla del. Oj då. Ja, men det måste ju finnas något fel att hitta. Hitta. Hallå? Nej, lilla gumman, jag kommer inte hem i natt heller. Jag måste hitta något. Alltså, nu har vi ju kommit i en sån situation att nu må ju noe görs då. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå,
så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobilt, en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du ikke gjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi? Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet, det har mange flyktveier og ligger høyt og fint. Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert ikke redusert. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøytan. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter meg ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen. Nyheter, 100 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Så er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sender i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt veldig respons på det. Folk som har sett programmer fra evangeliesenteret TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kamera-produksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Tusen takk for vært og fra Narvel, og ønsker de velkommen tilbake med senere anledning. Hjertelig velkommen tilbake. Det er en belastning. At min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør.
lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett være at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skal skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og det er jo flamme rundt en tid. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er jo suksess i USA. Millioner har sett flammehunden Kid. Nå gjenstår det bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV 2. Det var TV Norge, og der var jeg TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det rundt. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de da sitter inne i fengsel så veldig lenge. Men tar gjerne sjansen.
Mitt navn er Arild Helgeland. Jeg har vært redaktør for ETV i 5,5 år, og dette er min siste dag som redaktør. Vi blir tvungne til å innstille våre sendinger. Det er ikke noe vi på noen som helst måte har valgt. Vi blir tvungne til å innstille våre sendinger. Vi ville gjerne fortsatt og sendt de programmene vi har blitt kjent for all fremtid. Men nå blir vi tvungne til å innstille våre sendinger. Det kan du som ser på være med å forhindre med å sende oss støtteerklæringer. Du tar et postkort eller et brev, så skriver du «Jeg støtter ETV», og så sender du det i posten til oss. Det er ETV Nedre Blåsenborg 3-40-13 Stavanger. Og du kan også samle inn underskrifter, lage til en underskriftsliste, samle inn underskrifter i foreningen, i klubben, i menigheten, på skolen, på jobben. Jo flere underskrifter vi får til støtte for vår virksomhet, jo større sjanse er det for at vi kan komme tilbake noenlunde raskt. Og det er aldri for sent å sende støtte. For det om vi nå slutter sendingene, så tar vi gjerne imot støtte om både 1 og 2 uker og både 1, 2 og 3 måneder for den slags skyld. Så bare fortsett å sende støttebrevene til oss. Og det jeg skal si nå, det hadde jeg egentlig ikke tenkt å si, men etter en lang samtale med en seer på telefonen i går, så ja, da lovte jeg å si det, sånn at da er det ikke noe vei utenom. Nå må jeg si det jeg har lov til å si. Jeg skal bare først poengtere at det viktigste er støttebrevene. Altså det er underskriften din som er viktigst. Men en annen ting er at vi har jo drevet ETV for egne penger i 5,5 år. Vi har hatt en del reklameinntekter. De har dekket ca. halvparten av driftsutgiftene. Den andre halvparten har vi betalt selv av egne midler. Og vi har faktisk klart å ende opp med litt gjeld. En gjeld som vi skulle betalt ned med hjelp av inntektene utover våren og sommeren. Men siden det nå er slutt, så får vi aldri inn disse pengene. Så vi sitter med en gjeld vi kommer til å merke resten av livet for å ha drevet ETV. Det var ikke helt meningen. Så hvis du har mulighet til å støtte oss med noen kroner, det var det jeg lovte den seeren som ringte i går og sa, at vi trenger faktisk litt kronasjestøtte også for å bli kvitt gjelden, sånn at vi kan raskere bli i stand til å komme tilbake. Som sagt, hvis du er i stand til å støtte oss med noen kroner, så har vi konto i postbanken, og kontonummeret er 0539-389-7238. For det hadde jo vært herlig å blitt kvitt litt av den gjelden som vi har fått, og som vi nå ikke klarer å bli kvitt, siden vi nå plutselig og uten noe logisk grunn blir tatt av lufta. Men som sagt, det viktigste er underskriftene. Det er først og fremst underskrifter vi trenger. Men som sagt, kan du hjelpe oss med noen kroner, så er ikke det av veien det heller. Men som sagt, underskriftene er viktigst. Send støtteerklæringer, det er det viktigste. Så skal vi gjøre alt som står i vår makt for å fortsette disse sendingene. Vi vet at det er mange som er, ja, jeg vil nesten si avhengige av våre TV-sendinger. Og når vi nå blir tatt av lufta, så er alt du kommer til å få se, det er et videospill. Poker, hvor du må bruke telefonen og et ganske dyrt betalingstelefonnummer for å delta. Det er det som kommer til å erstatte våre sendinger. Da vil jeg bare få lov å takke for oss. På vegne av alle ansatte
i ETV, både nå og tidligere. Vi føler at vi har gjort en samfunnsnyttig jobb, og vi skal gjøre alt vi kan for å komme fort tilbake. Og med dette så må vi si takk for oss her ifra Evangeliesenteret TV for denne gang. Vi rekker vel en sang helt på slutten, men før det, Lise og Ludvig, angående det som har vært vårt hovedtema i dagens sending, mobilisering av kristenfolket for kristen TV. Kanskje vi skulle legge hendene våre på disse brevene, og så kan du som ser på også være med og be at det kan lykkes for det kristne TV-arbeid. Kjære Herre Jesus, vi takker og priser deg. Takk at du har åpnet veien for oss, Herre, så langt, og vi har fått lov å vært med og brakt evangeliet ut på TV, Herre. Og nå ser du, Jesus, vanskeligheter som har kommet. Men Jesus, takk at du har ikke sagt det siste ordet. Og du er den som virkelig kan åpne kanalene, Jesus. Takk at du skal røre ved hjertene, Herre, til de som styrer og steller også, og at de da kan gi oss en mulighet til å fortsatt få være på lufta med dette glade budskapet som evangeliet er. Amen. Offentlige sykehus. Institutt for kreftforskning ved Radiumhospitalet slår nå alarm på grunn av manglende kontroll med kreftfarlig kosmetikk i Norge. Instituttet mener rester av det kreftfremkallende stoffet akrylamid ofte finnes i produkter laget i Europa og USA, skriver Bergens Tidende. Statens næringsmiddeltilsyn innrømmer at kontrollen med dette stoffet er dårlig, og har nå tatt kontakt med nabolandene og med vitenskapskomiteen i EU for å kartlegge problemet. Simon Wiesenthal-senteret for oppklaring av nazistiske krigsforbrytelser krever at regjeringen i Schweiz må åpne for innsyn i hemmelige konti i landets banker. Ledelsen ved senteret mener dette er nødvendig for å finne ut om kontiene inneholder penger som er stjålet fra jøder. Det var P4-nyhetene, Kjersti Morseth. P4s morgensending gir deg nyheter, aktualiteter, underholdning og mye god musikk. 9:30. Vi er i gang med den siste bordsetninga i dagens radiofrokost i P4. Her kommer Take Six og Ray Charles. If you don't have any art, you're pretty much lost. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé, sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Nå begynner det stige her også.
Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost.
vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost.